Var lite försiktig med att hålla på kranen. Jag har lärt oss ro lite bättre. Och så har jag lärt fler knutar. Det, ja. Ja, jeg fikk kjøre selv. Jeg kjørte på full gass. 8-tallsknute og sånn båtmannsknute. Og det går fortere med 9,9. Og det er litt gøy å bare herje på bølger. Er det makrell? Ja, det er makrell. God sommer!